Og som jeg nevnte altså, det beste omgangstid som gjelder. Så om du gjør det dårlig første, fra første startspor, kan det gå til annet å klinne til en veldig, veldig bra tid. Fra andre startspor, som da raskere enn den andre føreren sitt andre startspor, så det håp. Det beste omgangstid, det ikke beste altså, sammenlagt tid på kvalomgangene. Og jeg vil betyr at det Hakkim som kanskje tar den beste starten, selv om det litt fælt med forhjulstrekeren sin, får vi nå se da. Om det Hakkim eller Stålerud som drar dette her i land. Når de da kommer til mål, så det bare å kjøre bort til neste satsposisjon, og så gjør vi unna andre kvalomgangene med en gang. Og det som har litt går. Allerede har vi en liten ledelse Hakkim her. Ja, så hørte han at det går litt mer på skinnet på sabben. Går så skjæren fatter at det skulle flytte seg litt grann. Men nå er det bare så du står. Må vi se da. Han har gjort seg en løpe. Takk på sabben nedover nå. Nå som ikke begynner stå stille i starten. Styrer nydelig rundt Nordsvingen her nå. Terje Hakkim. Styrer for natt, motorsport, Asker og Bærum da. På Terje Hakkim og tar Gjermund Skånerud med 4,6 sekunder på disse 1,6 sekunder. Nå det spiller ingen rolle. Den som tar den beste tida, hvis det er bedre enn 1,32,6, går videre. Kanskje. Det jo godt. Det 18 detaljer. Men under har skjedd før, får vi se da. Det Hakkim som har grep om det nå, og før det. Hakkim ute på den. Hakkim i Nordsvingen. Går, skal vi da ha målflagget nå? Ellers så sto Morten Ordalsen helt og sånn. Han tok Gannes som er best ute. Brannes hadde ikke fått, Brannes Nordlassen hadde ikke fått beskjed om at det var til start, så da ble det litt feil på starten her, men det går bra. Ole Jonny er fra på en av Nordsvingen.
Det kunne jo vært det, men både en Diaz og en Grønn. Peder som har rekorden sammen med Henrik Solberg. Og Fiske har vunnet 10 NM-løp på rad. Nydeligste mann klarer det i år. Da vi mål på den første av to ballomganger for disse to her. Får vi se da nå, hvem som blir raskest av disse her nå? Jeg vet ikke hvor mange runder han har kjørt ut der, men han har kjørt flere triks rundt det her.
vi kan flyge fra hverandre og teste sammen den golfen der. Den tønna ligger litt sånn småskummelt til, ligger jo nå i innesving på Knut da. Det er klart at den har kommet forbi, her blir det litt bløtt nå. Det er klart at den tønna ligger der. Og dette tid så langt i omgangen er
gang der nå, Amund Grimsrud. Så jo på sin side av MK1-eren 23 centimeter kortere, da, så det kanskje noe enklere å dra med seg rundt her. Vi får nå se. Thank you.
klinner til med to tiendeler bedre enn Ole Jonny Brånes. Så langt i første omgang da. Jeg skal få litt av meg, men de 16 blir selvfølgelig når vi ferdig med det her. Ikke så lenge før vi i mål, eller? Hold rundt andre dammen, går litt i gang. Kommentering, ja. Det er hyggelig da, han kom hjem til Halland i kveld og kunne si at «Gi meg Bjerkerian til Gladien da».
Thank you.
tida nå. Ordentlig fælt, og Eide Brynnesen startet en innsamlingsaksjon, som dere sikkert så på TV, og fikk samlet nok penger så Frank Tore kunne starte på Rally Sørland. Men der Eide Brynnesen. Det her Rally Telemark i litt særlig spørsmål. Det her 18. 19. desember da. Oh.
Per A. Jørgensen, er det han som skal ta dette her i sin Volvo S40? Mm-hmm.
Jan-Erik Haug førte runda på. Kommer den I gang igjen da? Nå vi prøve å sammenligne med de tidene. Nå skal vi rundt andre damen. Det må jo overklippe her. Det blir jo. Det blir jo samme som en bil på 1000 kilo skal ha 500 meter. Det flytter seg jo det. Gangen 1.56.
Oddbjørn Ottos, så får vi se da, hva Peder Høgsæter på sin side klarer. Det går fint på Peder, det blir bra dette her. Han har stått I 1.10 der. Og du klapper den, 1.20,3, beste tid. Peder har vært ute I 1.20. Nei, det holder nok ikke mot Ja, vi I gang med hitet. Tredje shortcar I kvalifiseringshitet da. Oddbjørn Ottos I førre omgang. Men Peder Høgsæter kjørte på 1.27,7. Julius Sloppen var raskest 1.20,3 av disse her. Oddbjørn Ottos nest raskest. Folk 600 som skal kjøre tre ganger, beste man har til. Johan på østre startkåret, start nummer 2. Hildan på startposisjon 1. Yeah.
foran omtrent, eller løpsetter da, i forhold til Marius Granfors. Bjørn Løken jo helt klart råd. Gudbrand Løken som for den, Julius Lofven 1.19,9, så det bare, ja ja, to tiner, eller det? Han har vært ute i 50. Det er bare Malin som vant. Malin har takket med 166 i andre damen akkurat nå. Malin har også ganske litt annerledes i kløkken. Han har gjett det på skjermen der, og så har jeg 153 på der. På den bilen. Ja, da skal vi justere litt igjen. Det står nå her på starten med 100 Marco André Rønningen, og starten med 166 Malin Blad her da. Ja, vi får se da hvor tidene havner nå. Men samme system altså, først to runder fra startposisjon 1, så to runder fra startposisjon 2. Det er mellomtid på 3.40.
Hvor er det mye gærent på anlegget før Vidar Holen på Esnesen? Den diff her på den eskorten, den tror jeg ga seg akkurat i dette øyeblikk.
For den spant på ett hjul i cirka ett sekund, og så var det ikke noe spinning. Så her var det et eller annet som skjedde. Ja, får vi dra fram et lite gulplag her da, så han andre mann kommer her. Ja, må du bare kjøre for all del. Ja, Stenseth må hjelpes inn i depoet. Da det bare en plan, men det Morten Olavsen som skal møte en og Martin Stenberg i kvart. Nå vil jeg da, Hakim gjorde det ganske brukbart i stedet, men Edvard vet vi hadde jo en veldig, veldig bra tid da, i sin kvalifisering. Han var en av de raskeste. Men her gjelder det bare en ting, og det kommer til mål foran andre mann. Enkelt. På andre siden, så du da videre. Og vinneren her skal møte enten Anders Nygaard eller Sten Jørgensen, så kommer det dette paret. Thank you.
enn det var dere, tror jeg mener, for da rommer det å komme seg først til mål. Forløpig vel Ole Jonne Granes som har et lite grep om ledelsen her, tror jeg. Morgen og lørdag åpning av Ford Store.
ute på Billingstad. Og der kan du treffe Frank Larsen akkurat nå. Liveren nå skal komme seg videre her I Bergen. Ja, skal ha måltaget nå. Frank Tore Larsen. Og Øyvind Lere, må man bare innse det at å kjøre fra Larsen, det gikk ikke I dag. Der det vårt. Hva det som er ganske der? Hvor skal jeg gå med om du klarer å hamle opp mot Sørhag her? Jeg tror jeg blir ganske jevnt, ja. Og så det sånn at tidene spiller ikke bra nå, da det bare å se morgenslaget først. Da gjør vi det. Der vi I gang, og da har vi allerede 50 meter ledelse avsengen.
dag. Du skal ikke på vilja, hvertfall. Men det nesten... Stian Hatsingen kommer til å vinne dette her, så får vi se da, det blir mer spennende i neste, fra Kallen mot Ulla Gruppen, og Tera Jørgens mot Kenneth Kristiansen. Det er det som leder til dette her, så det er ikke det dere tror, som ikke er nå.
Har en runde igjen, nå blir litt beida nå, Peder Ulseth inne, men klarer å berge seg. Så det rundt andedammen da. Du tror hvor mye du tapper der borte på den linjen. Ikke alt for mye, men det skal gjøre det. Og det blir litt nærmere bein og full gass og alt mulig hos Peder her nå. Men han har vel en lite overtak, har han ikke det da? Skal vi se her, kommer Oddbjørn Otto. Det jo små greier som bilen her, men det blir nok Peder Ulseth. Det en bra med vårt. Peder Ulseth, han møter da Gustav Løkken. Da vi klar til starten. Første mann til mål. Hvem møter Lindstrøm eller Grandfors? Det skal vi få svare på om ikke veldig mange minutter. Fører nummer tre må gå til bilen sin.
vanskelig å gjøre at det et evnemente for dette her. Man ikke så langt opp på registret før de giver inn et lyd her. Kvartfinale i rallybiler 2-strekk. Og da også Edvald Martin Stenberg som møter Morten Jørgensen. Edvald som møter Anders Nygaard. Og Morten Stolfeldt Stenberg. Bare Edvald Martin da, i et kort. Og mot Nordlandsen i det hele tatt. Har en liten knapp på eskorten her. Får du med seg så vildelig mye mer trøkk ut fra nedover svingene her nå. Har trekk brak. Fyeta blir flyende og graver litt grann i stedet, men så tar den kanskje litt stedet i svingene, da der er overflyen til Fyeta. Det får da se. Det vel et valg som leder så vidt det her. Vinneren av de to siste endeminuttene i rally i sin klasse da. Og det konkurrerer med takk til å gå igjen. Og kommer til å vinne her også Edvald Martin Stenberg. Da skal vi se på alt. Møte enten Lars-Evin Edeberg eller Anders Nygaard, for det skal vi avgjøre om ikke alt for mange minutter. Her går Edeberg i mål. Der har vi Edeberg i måltrekken. Vanskelig å si hvem som tar starten her, men jeg synes Anders Nygaard fikk til en brukbar start. Må vi se på Lars-Evin Edeberg da. Der går det sakte nå, Lars-Evin. Her det problemer. Ja, Lars-Evin Edeberg må kaste inn håndkle, dessverre. Det gjør at Anders Nygaard ut så lenge får den oransje Volvoen sin i en bit over målstreken, så da skal Nygaard gjort. Vil du selvfølgelig se Edeberg står der nå, da er jo er ikke noe vits å kjøre dørhåndtak av den bilen da. Ja, nok en gang passerer han jo og ser bilen til Edeberg står der, så da skjønner han jo at dette her jo ingen teknisk vits, og dette er ikke Volvo på, for det blir så fall når du skal møte Edeberg og Martin Stenberg. Posisjon 1, Kjell Arne Smerud, som gjør en litt snusselig start, står i startposisjon nummer 2. Og det her skal bli interessant, for Smerud, han jo utgangspunktet forhåndsfavorit. Men nå det første mål, så hvis du gjør en snur etter alt gærent nå, så går tiden veldig, veldig fort. Det skal ikke bli mye om å gjøre dette her underbrannet, så hvis du bare holder tunga rett i munnen og rattet der det skal være nå, så... Skal vi jammen se hvis du klarer å ikke tulle bort så mye tid borti der nå, rundt Andedammen, og så det neste på kombinasjonen her da. Nå vi gjør på runde nummer 2. Der, ja. Skal vi kanskje holde hardt, hvis ikke Smerud finner på noe del her. Ja, han legger opp et litt alt ut der nå da. Det er ikke litt der, og så kan han ta på mange. Ja, da det snart målgang på Kjell Arne Smerud og Ole Jonny Brannes. Og ja! Dette her skal bli veldig jævnt av det er dagen. Så litt nært. Nei, så galt er det ikke, men da får vi se.
Der vi i gang. Ja, gjør en bra start begge to, synes jeg. Det jo helt klart hakket massere sånn sett den singoen da, men det nok ikke noe, det ikke noe biltema hvor vi kommer til å gjøre det her, eller så som det i Kim Johansens tilfelle, så kan det jo bli ordentlig hyggelig. Vi får nå se.
Det er sikkert at det er noen ekstra folk her, da. Du må ha en leder med en liten meter. Vi får noe se. Eller om det er gull for en sånn gang.
Mm-hmm.
76 er Johan Lindstrøm. Har du vært?